Filmer om musikere og band har vært i vinden den siste tiden. Blant annet har vi fått Oscar-nominerte filmer som Bohemian Rhapsody og Rocketman, som omhandler bandet Queen og musikeren Elton John. Men også dokumentarer og konsertfilmer som blant annet Amy, Amazing Grace og Homecoming. Men hvordan er det å lage disse filmene? For eksempel en artist som norske Aurora, hvordan får man hennes artisteri og hennes eksentriske ytre gjennom på filmmediet? Det skal vi få vite mer om. Vi skal møte skaperne bak dokumentaren En gang Aurora, som er Benjamin Langeland, Stian Servos og Torvald Nilsen. De skal fortelle oss om hvordan de gikk fram for å skape denne dokumentaren. Og om dere ikke har sett den ennå, så er det mulig å gå inn på NRK nett-TV og se hele dokumentaren. Vær så god, Benjamin, Stian og Torvald. Hallo igjen, gutter. Hallo igjen. Hei. Hei, Stian. Hei, Torvald. Hei, Benjamin. Hallo. Skal vi si hei, Amandus? Det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Det var lurt. Hei, Amandus. Hallo, Amandus. Men dette var ikke stand-up. En sit-down, rett og slett. Om en film som heter En gang Aurora, Once Aurora, som vi har hatt gleden av å lage. Kult. Og som det er utrolig køy å bli spurt om å snakke litt om filmen vår for dere. Det er veldig køy. På internett. Det er gøy. Kjempekøy. Det er... Jo, men vi trodde jo at vi skulle få lov å reise litt rundt og så flotte oss, men det er jo litt gøy dette her, og det har sin charm. På nett, liksom. Ja. Jeg tror kanskje vi til og med nesten er bedre digitalt enn live i virkeligheten. Det kan godt være. Ja, sant. Så slipper å pusse tenner og ta på oss deodorant. Har ikke dusjet på en uke. Nei, sant. Ok. Bonsoir, Ginger. Noen dager, eller netter, så føler jeg at jeg ikke har noen mening. Det er tider der jeg synes det er veldig rart at ikke ting kan bevares. Og ikke ting kan, på en måte, du kan ikke ta noe og ha det for alltid, for at du kommer til å forsvinne, og det kommer til å forsvinne. Det er det beste med musikk. Det kan ikke dø. Hver gang jeg lager en sang, så er jeg blitt litt mindre. Og da er det veldig viktig at man vet at det var verdt det. Vi har fått noen spørsmål fra Amandus-festivalen, og vi skal prøve å svare på de. Første spørsmål. Hvem er dere? Hva har dere gjort tidligere? Hvem er du, Benjamin? Jeg er Benjamin. Og jeg jobber som en filmregissør og filmklipper og fotograf. Hva er det jeg har gjort før? Jeg var med å lage en fantastisk fin serie med en som heter Torvald Nilsen, som heter Asylbarna. Det var på en måte min første skikkelig sånn punch inn i dokumentarfilmens verden. Og utenom det så har jeg jo gjort Gud vet hvor mange musikkvideoer og reklamefilmer og det ene og det andre. Så det er sånn grovt om Benjamin Langeland. Er det noe mer du lurer på, Torvald?
Nei, liker du Star Wars? Da har vi det gående i en time her nå. Stian, hvem er du? Hva har du gjort tidligere? Jeg er jo Stian Servos, og jeg jobber også som regissør og fotograf mest. Og har gjort litt av hvert egentlig. Jeg begynte også med musikkvideoer og litt reklame. Og så jobbet jeg på en dokumentarserie som heter Fjorden Cowboys, sammen med Torvald Nilsen og mange andre flinke folk. Og så traff jo vi hverandre, meg og Benjamin, nede på Flimmerfilm, når det eksisterte. Så det var jo en utrolig fin plass å være. Jeg er Torvald Nilsen, produsent. Jeg er 34 år, kommer fra Bergen. Jeg har jobbet sammen med, har vært sykt heldig for mulighet til å jobbe sammen med både Stian og Benjamin før de jobbet sammen. Stian på Fjorden Cowboys, Benjamin på Asylbarna, som han nevnte. Så var vi ganske, skal du si, jeg synes vi var heldige da, så fant hverandre i dette prosjektet her, En gang Aurora. Vi jobbet jo på samme sted, men vi hadde ikke gjort et prosjekt sammen før dette. Og hva var det som skjedde, Stian? Jeg var på pappaperm med datteren min. Og hver dag når jeg skulle bysse henne, så satt jeg faktisk sånn som dette her foran datamaskinen og skulle bysse henne til å sove på dagtid da. Og så viste jeg henne samme YouTube-klippet hver eneste dag. Det var 3 akustiske låter med Aurora. Og så begynte jeg til slutt å tenke på hva er det med denne her musikken som er så, altså det er jo vakkert, det er mystisk og veldig bra. Så jeg på en måte, jeg hadde lyst til å bli kjent med prosessen hennes egentlig, selvfølgelig personen, men også hvordan lager man dette? Fordi at det er så mye følelser i det. Og når jeg var tilbake på jobb da, så fortalte jeg det til dere to, og så begynte vi å snakke om det, og det viste seg at Benjamin, som er fra Os, han hadde jo kjennskap til hun fra før, så ja, det ble vel egentlig naturlig at vi begynte å jobbe på det sammen da. Os er jo ikke verdens største sted. Men for oss som kommer derfra, så er jo det verdens navle. Og det er masse gode, kreative krefter som på en måte blomstrer opp i en sånn der fruktbar eksplosjon av følelser. Og blant de barna som vokste opp, som var på en måte litt i den kreative boblen da, teater og dans og film og litt sånn forskjellig. Og Aurora, som de aller fleste unge pikene på Os, var jo på et eller annet tidspunkt elev hos min mor i dans. Så Aurora danset i timer hos min mor, og vi kjente liksom den familien der ganske godt, og søstrene til Aurora er på alder med meg og min bror. Men det var ingen naturlig tanke for meg at nå skal vi lage film av dette. Men når Stian begynte å prate om det, så begynte jeg på en måte følge liksom denne der linjen litt tilbake, og så det at på et eller annet tidspunkt så forsvant de sporene av Aurora, som hun lille jenten på Os, og hun var plutselig blitt noe som jeg ikke visste hva var for noe. Og det var jo fordi at hun var på vei til å bli en popstjerne. Aurora liksom, litt alternativ måte å tenke på, og en litt interessant figur i utgangspunktet, som nå plutselig har liksom en av verdens største, mest skumle industrier som setting for livet sitt. Og det var jo veldig spennende. Kort og konsist. Jeg glemte et spørsmål. Jeg var litt håpløs. Hvilken film er En gang Aurora? Hva handler den om? En gang Aurora, det er et coming of age musical drama documentary bedazzlement som handler om Aurora Aksnes, der hun tar mer og mer kontroll over sin karriere og sitt liv, og vi får være med når hun lager musikk både foran og bak scenen, og for et
intimt innblikk i en ung og jævlig spennende artist. En gang i Aurora handler om reisen til å bli en artist. Hva som offres for å gå den veien. Og i verste fall om man offrer noe av menneskeligheten sin på veien. Oi. Og da er det interessant, sant, å se hvilken effekt den reisen har på en personlighet. Og ikke minst hvilken effekt det har på relasjonene til de menneskene rundt Aurora. Så det var jo det jeg noterte. Det var veldig, veldig fint sagt. Neste spørsmål. Hvordan fikk dere realisert prosjektet? Og du vet, hvis du trenger å få realisert et bra prosjekt, så trenger du good producer man eller woman. Og vi måtte skrape sammen 5 millioner. Og så laget vi prosjektet. Neida, det er en lang prosess. Vi har mange søknader, mange pitch, altså vi har reist rundt masse og presentert prosjektet rundt omkring, og Stian og Benjamin og meg har vært i Cannes og i Malmö og i Amsterdam og rundt omkring. En veldig spennende reise. Og det var jo litt sånn der filmskole for egentlig alle oss tre, denne prosessen, eller dokumentarfilmskole, hvordan vi lager en lang, enkeltstående dokumentarfilm. Så det var første gang for oss alle. Så det har vært en sånn kjempespennende prosess, og så har vi vært heldige med at vi har jobbet godt sammen, og så har vi fått med flinke og gode samarbeidspartnere fra forskjellige institusjoner som har heiet på oss, som har vært med å få det til, da. Så... Nei, jeg synes jo det var en utrolig lærerik prosess, og på en måte kunne... Og så se også at det finnes en så stor bransje rundt oss på en måte i verdenssammenheng, da. Og at det faktisk er veldig mange av de samme folkene du treffer her og der, da. Det er litt artig, og ja, bli kjent med masse gøye folk som har spennende prosjekter, og ja, jeg synes egentlig det var en utrolig lærerik reise, da. Altså, du har en sti som er litt lagt opp for at vi skal få mest mulig ut av veien og produksjonen og reisen til filmen, sant? Vi var jo med på forskjellige sånne workshops også, der vi traff andre dokumentarister og snakket om prosjektet vårt og hørte prosjektet til andre. Så det har jo vært en litt sånn prosess, en kreativ prosess der vi har liksom utviklet prosjektet sammen med andre også. Så det er jo... Og neste spørsmål er hvor lang tid tok arbeidet med filmen, og jeg tror vi begynte vel våren 2016, og så var den ferdig vinteren 2019. Så cirka 3 år er vel svaret på lang tid. Hva er det du sier, Torvald? Er han ferdig? Men det er litt sånn med alle filmer, at det er ingen filmer som blir ferdig, de blir bare forlatt. På et eller annet tidspunkt så må man bare si stopp. Og spesielt Benjamin er en sånn type som bare kan sitte og finjustere på detaljer i evigheter. Men på et eller annet tidspunkt så må man bare si at nei, sorry, nå må vi være ferdig. Du er jo ikke litt i stand til å tenke på et nytt prosjekt, i hvert fall ikke jeg, akkurat i den sluttfasen der. Da er det mye lettere å bare tenke, nei, nå blir jeg her i noen måneder til, og bare... Sånn at det er jo en fin, sånn deilig kombinasjon av begge vårt foto, begge våre klippestiler, og begge vår tilnærming til hvordan vi har lyst til å fortelle historier, sant? Og selvfølgelig en kreativ produsent som også har litt han har lyst til å få sagt. Men altså, det skal være sagt at vi er jo veldig forskjellige i måten vi arbeider på. Altså, Benjamin, han setter seg jo ned med en gang vi kommer fra opptak, og setter seg ned og jobber med scener. Mens jeg, på et så tidlig tidspunkt, så er jeg mye mer opptatt av bilder, eller snippets av ting, eller en zoom, eller en detalj, et eller annet stilig, liksom. Så jeg jobber jo veldig mye med stilting. Jeg lager bare en helt meningsløs, sånn en halvminutts versjon av et eller annet som bare er kaotisk. Mens Benjamin jobber jo med scener som gjerne blir 5 minutter, og lager, ja, der skal være det blikket den veien, altså sånn. Så vi jobber utrolig forskjellig i starten på det, da. Og det er jo det som har vært spennende med denne prosessen, sånn oss imellom, å kunne på en måte utforske hverandres hjerner, og lære av hverandre, og på en måte se hva liker du, hva liker jeg, og finne balansen i det, da. Og det er jo det som til syvende og sist har blitt formen på filmen.
Det er jo det som er kult, da, at disse to, Benjamin og Stian, har jo delt på, de har hatt regi, foto og klipp, og har nå hver sin gullrute hjemme for foto og for klipp. Så det er jo, det er kult. Synes i hvert fall jeg er stas da. Ja, vi skulle jo fått tatt denne der regien også. Men vi deler broderlig. Det var greit at vi fikk en hver, sant? Hvem skulle hatt den tredje, liksom? Torvald? Du har nok gullruter, du, Torvald. Nei, gullruter, det kan du få billig av meg. Det er ikke så viktig, tenker jeg. Det er mye viktigere å være fornøyd med det man gjør, enn å ha et eller annet juggel på peishyllen. Det tenker jeg liksom eller hvis man motiverer seg priser, så kan du gjøre noe annet. Det er jævlig enkelt å vinne priser på 100 000 festivaler i USA hvis du har lyst til det. Det er ikke så vanskelig. Det er masse filmfestivaler. Men det å lage noe som man virkelig vil, og det er noe å lage som man virkelig brenner for, den følelsen der, den er verdt mye mer enn priser og den slags. Hvordan er Aurora i virkeligheten? Og var det vanskelig å fange opp mennesket bak artisten? Hun er jo hun er utrolig interessant. Altså, hun er inspirerende. Og for meg i hvert fall, jeg kjente jo ikke hun før vi begynte på filmen. Hun er utrolig beroligende på en måte. Altså litt i en sånn der jeg ser for meg en sånn der yoga-instruktør eller en eller annen person som bare eller en sånn shaman, et eller annet som liksom hun er litt sånn. Hun har den effekten på folk som for så vidt også er litt skremmende, men fint. For hun får pulsen til å senke seg litt da. I hvert fall for meg. Og hun kan gi veldig mye følelser i veldig mange ulike retninger i løpet av veldig kort tid. Og da på en måte skulle koke 3 år ned til en 70 minutter. Det kan være veldig vanskelig å holde en konstant linje da, der vi følger Aurora og til hver tid prøver å forstå hvor er du nå, hva tenker du nå, hvordan føler du det, hvordan opplever du dette her. For hvis hun igjen, sant, som hun er jo litt kryptisk. Men det er jo også noe av det som er spennende med dokumentar, da, at det er ikke sånn at vi lager en plan på begynnelsen, og så vet vi hva som kommer til å skje, og så gjennomfører man det. Det er jo, vi visste jo ikke hva som kunne skje fra vi startet denne filmen så det er jo litt sånn her interessant da, hele tiden prøve, og sånn som Benjamin sier, å ta på pulsen, hva er det som er viktig her og nå, og det kan jo endre seg fra dag til dag også. Så, men det er i hvert fall noe av det jeg er veldig glad for da, med måten Benjamin og Stian har jobbet på, at de har vært såpass mye sammen med Aurora. Både med og mens de har filmet, og når de har vært på turné og sånn, at jeg tror man har fått en ganske sånn ekte gjengivelse av de følelsene hun hadde på de tidspunktene som vi speiler i filmen. At det er en film som tar litt på pulsen hvordan hun hadde det underveis i denne prosessen. Og det kaoset, at det rett og slett er bare litt sånn at vi har sortert følelsene. Ikke lagt til noe eller trukket vekk noe, men bare sortert det litt for at man som publikum henger med på notene. Kan du sette meg på høyttaler til mamma også? Hei! I forgårs så hadde jeg veldig hjemlengsel. Men i dag så var det mye bedre. Men det er på en god måte. Ja, det er på en god måte. Håper du har støtte. Ja, jeg har støtte. Jeg har masse fin støtte. Kan dere se mannen nå? Ja. Jeg skal se på mannen og tenke på dere. Neste spørsmål.
Hva er fordelene og utfordringene ved å portrettere en så eksentrisk karakter? Altså, det har vi vært litt inne på allerede, men det gjør jo at det er sånn som Benjamin sier, men de valgene man må ta blir jo en enda større utfordring. Da kan du si når hun på en måte kan føle alt på samme dag. Det gjør jo det som en utrolig stor utfordring for en filmskaper, som gjerne vil ha med litt ut av det og nyansene i det, men her er det liksom så mange nyanser at det vil ikke gitt mening på en måte å vise alt. og de valgene underveis der, de synes vi sikkert, altså i hvert fall jeg synes det har vært veldig vanskelig. Men på den andre siden så opplever jeg at man får det er en utrolig takknemlig rolle å få lov til å dokumentere et sånt menneske, fordi at du får jo noe både altså visuelt gull, og du får noen magiske øyeblikker som du ikke får med en mindre eksentrisk person. Du får de gratis, så på å si. Nemlig. Ja, sant, og det er noen av blikkene der som du man kunne ikke ha regissert det bedre, sant? Fordi at hun er utrolig til stede, og hun bryr seg lidenskapelig om det som foregår, og da blir det liksom altså, det som er spennende, ikke nødvendigvis det som skjer, men det er spennende å se på Aurora følge med på det som skjer. Som liksom 3 menn rundt 30-ish som lager film om en dame rundt 20 på det tidspunktet, og egentlig vi bare er store fans og blir inspirert og synes hun er veldig kul da. Det er jo noe med det også. Jeg tror nesten når du lager dokumentarfilm så er du nesten nødt til å være glad i de menneskene man lager film om, for på en måte skal tilbringe så mye tid med de og prøve å forstå de, og du må jo være nysgjerrig, du må jo ha lyst til å være sammen med disse folkene. Jeg føler denne filmskapingen, og det er jo vi har jo hatt en lang klippeprosess fordi at vi har fanget så utrolig mye materiale og utrolig variert materiale, men samtidig så har det på en daglig basis med henne, så har det vært lek også. Altså det har jo på en måte, vi har jo hatt det utrolig gøy i å bare liksom ligge og se i taket, på en måte, og bare altså, slappet av. Vi har jo på en måte ikke alltid vært på jobb da. Og det har jo vært utrolig inspirerende og gøy. Vi kjenner Aurora, og vi vet, vi på en måte begynner å registrere, vi forstår følelsene hennes, sånn at det går an til å tydeliggjøre de tingene vi trenger å tydeliggjøre for å få historien til å fungere, uten å lyge. Hvis vi gjør akkurat sånn, så klarer vi å skape det vi vet at Aurora har følt. Og det tror jeg er veldig viktig, at det finnes en sannhet som er enda sannere enn virkeligheten på en måte, sant? Fordi at filmen blir Aurora. Nå, jeg har jo studert litt sånn dokumentarfilm og sånn, jeg blir kriblet når Benjamin snakker om de tingene der. Det er jo sånn en opphøyet virkelighet på en måte. Hvordan klarte vi å gå så nært på Aurora da? Var det noe vi ikke fikk lov til å filme? Det er litt interessant. Altså, når vi var i første møte, i hvert fall mitt første møte med Geir, som er manageren til Aurora, så sa han jo det at det var noen begrensninger. Jeg husker ikke nøyaktig hvordan de var, men det var på en måte altså, det var liksom private grenser da. Hun kommer ikke til å åpne seg, det var noe aller det. Hun kommer ikke til å slippe dere helt inn. Ja, og da så jeg han i øynene, og så sa jeg bare, altså litt sånn, for å tøffe meg litt, så sa jeg bare at vi skal hele veien inn. Og det føler jeg at vi til slutt klarte da. Altså, fordi at jeg tror det handler om at vi var oppriktig nysgjerrig på hun som person da. Og hadde på en måte ikke noen baktanker. Altså vi hadde lyst til å bli kjent med hun med kamera da. Og vi skrudde av kamera hvis det ikke passet. Eller det sa vi i hvert fall at vi skulle gjøre. Det var veldig sjelden. Jeg tror ikke det har skjedd at hun faktisk sa nå må dere skru av kamera. Jeg tror ikke det skjedde noen gang. Men vi var veldig åpne om det at hvis du ikke føler for det i dag så er det bare å si fra.
Så det vi har jo vært heldige da, som har også fått være med på turbuss og på turnéer i Brasil og i USA. Og det har jo vært veldig kule, både managementet, Aurora og bandet og alle som har slippet disse 2 tusseladene så tett på. Men jeg tror det handler litt om at man har lyst til å henge med de også da. Det fine folk. Men det jo de periodene der, det så intense perioder, sant? En sånn turné kan jo, og det har jo man sett mange eksempler på, blitt enkeltstående fortellinger, fordi at det en dramaturgi i en turné på en sånn reise, hvor du drar et sted, og så kommer du hjem igjen og har blitt et litt annet menneske. Fordi det var jo det som var, når vi gikk i klippen, så var det, ja, ok, men hva plottet? Oi, det har ikke vi tenkt så mye på, for vi har bare vært opptatt av Aurora. Og hun jo en karakterdreven person i seg selv. Ikke nødvendigvis så plottdrevet menneske. Sånn at da må vi på en måte bare gå over materialet og se, ok, her den reisen vi faktisk har fulgt. Mens vi har på en måte logget så tett at vi har bare sett på den indre reisen. Det den vi har fokusert på. Mennesket. Men så trenger vi noen stolper i fortellingen for å lage en handling. Og det I helheten, ja. For vi hadde jo historier hver dag. Men vi har på en måte 80 kortfilmer da. Og så ikke det nødvendigvis at de handler om det samme. Det vi skal snakke litt om nå, det noe av det jeg synes mest spennende egentlig. Det handler om det kreative samarbeidet. Det har jeg snakket litt om, Benjamin og Stian, men for det jo litt sånn å både dele foto, regi og klipp. Altså, hvordan har dette samarbeidet fungert, synes dere? Altså, man må jo legge ego til side da. Det jo det første. Jeg tror, det liksom det første og det viktigste da. Fordi at man bare genial sammen. Så det liksom, ja. Og når det gjort, og det tar jo alltid fra dager til uker, så kan man begynne også... Altså, det handler bare om å jobbe i samme retning da. At man drar samme vei. Og det jo litt sånn, man må bli kjent med hverandre og være trygg på hverandre i forhold til visjoner til hverandre da, og respektere de. Og høre på hverandre i det hele tatt. Men det har jo gått veldig bra og har vært... Altså det føles som på alt jeg har gjort etterpå, så føles det alltid som at man jobber liksom uten en arm på en måte. Det litt sånn der rart, fordi at, ja... Det et stort handicap å ikke ha Benjamin som en diskusjonspartner i prosjekter. Fordi at det veldig mange ting han løser som jeg ikke har trengt å løse eller tenke på den måten, fordi at han løser det automatisk, og på samme måte det sikkert motsatt. Sånn at da går det mye fortere. Og mye gøyere. Vi jo litt som Lady og Landstrykeren med denne der spagettien, sant? At vi begynner automatisk i hver vår ende, men så ender det i et kyss på midten der, og så bare... og det handler om kjemi, og det handler om smak, og det handler om åpenhet, tror jeg, sant? At vi ikke redd for å komme med alle de dumme ideene, samtidig som vi kommer med de gode ideene. At vi har et sånt rom der vi kan tulle og tøyse, og være skikkelig fokusert når vi nødt til å være det. Og det synes jeg utrolig viktig. Det denne her, hvilken stemning det i prosjektet? Sant? Hvordan kommuniserer vi med hverandre? Hvordan møter vi hverandre når vi ønsker å vise hverandre et klipp, eller hva hvis vi gjør sånn, og hva hvis vi gjør sånn? Og da på en måte å bevare den leken og kjærligheten og den galskapen, sant? At vi ikke går rundt og politi for hverandre, men at vi går rundt og passer på hverandre. Og der for hverandre. Det litt som et ektepar som skal bygge et hus. Men jeg tror jo, det som jeg også tror fint, at vi har en veldig sånn samme tilnærming. Det at ingen av oss tror det at hvis en av oss går inn i et rom og sitter og bare driter lenge nok, så kommer verdens mest geniale idé ut. Vi har en idé om at samarbeid styrker oss da.
Det er ikke sånn at vi er et geni på hver vår tue som sitter og skal krangle. Vi skal prøve å komme frem til noe sammen. Det tror jeg jo egentlig handler om all filmproduksjon også, at gi faen i å tenke at det er en genial person som skal være den som løser alt. Man løser det sammen. Det blir mye bedre da. Det er i hvert fall sånn jeg tenker det. Eller sånn, ja. Men sett at, altså, da er det viktig at det samarbeidet fungerer. Da. Det kan jo på en måte være det også, men hadde det ikke fungert, så hadde det kanskje, jeg vet ikke om det hadde blitt en film i det hele tatt, men det hadde i hvert fall ikke blitt en veldig bra film. Så, men det der, det ser jeg for meg kan være utfordrende. Altså, jeg har ikke opplevd det selv, fordi at jeg har vært heldig her i dette samarbeidet. Men det er ikke selvsagt, tror jeg. Jeg tror vi har vært veldig heldige, altså ganske tilfeldig og snodig at vi på en måte havnet i flimmerfilm på ulike måter. Og det er på en måte ganske tilfeldig at dette prosjektet, at vi startet på det sammen, og så fikk vi til et samarbeid, på en måte. Så vi har jo på en måte jobbet oss frem til et punkt der jeg tror vi har litt like holdninger, sånn hver for oss da, i forhold til hverandre, en grunnleggende respekt og alt det greiene der. Men jeg tror ikke det er selvsagt. Du kan ha to vanvittig dyktige sangere, sant? Men så fungerer ikke duetten helt. Stemmene matcher ikke. Og det er jo det som er så jævla kult, sant? At vi ganske kjapt begynte å se, ok, Stian er sinnssykt god på det der. Det der kan ikke jeg. Han løper med kamera, og så dilter jeg etter, og så setter jeg opp noe tanker rundt hva jeg skal gjøre når Stian er tom for batteri, sant? Og det at vi bare slenger kamera oss imellom, vi slenger scener oss imellom, og at vi bruker hverandres styrker, sant? Og så kommer Torvald inn når vi har noe, og så sier han, nei, det der var jævlig dårlig, prøv igjen, eller, oi, det der funker jo faktisk. Jo, men det er jo interessant, for vi snakker hele tiden om det sånn 2 regissører, 2 fotografer og 2 klipper. Altså, sånn, vi har delt på alt. Men vi har hatt ett kamera. Sånn at, og det er liksom, det er litt interessant. Stort sett da, vi har veldig få tilfeller så har vi hatt 2 kamera, men ja, vi har faktisk gått litt sånn som Benjamin beskriver det. Altså, jeg har stort sett startet dagen, og når jeg går litt sånn der på tomgang, så har Benjamin stått i bakgrunnen og klekket ut en eller annen idé som han har lyst til å prøve ut. Men jeg tror jo også at det er det som på en måte man kan... Altså, det er jo litt det samme som når man er student da, så er det jo litt sånn at, ja, man kan jo lese filmteori, man kan jo se masse filmer, og det må man jo gjøre, og det skal man gjøre, for det er veldig lærerikt. Men det viktigste man finner når man er student, det er jo samarbeidspartnere, folk man kan jobbe med, folk som man kan samarbeide godt med og lage film sammen med. Det er jo noe med det at det er liksom det å finne samarbeidspartner man funker sammen med det, og det handler jo ikke bare om sånn rent at man har samme filmsmak eller sånn. Det handler jo litt om hvordan man fungerer som mennesker sammen og kan utfylle hverandre også, så vi er fortsatt tilbøyelige og interessert i å lære og opptatt av hva andre folk er sykt gode på, sant? Og at vi var heldige som fant hverandre da i Flimmer, Rest in Peace. Og på mange måter så var jo det en utvidelse av utdanning også, sant? Altså vi gikk litt i skole hos hverandre. Det var bare det at det var eksamen hver dag. Hva syns Aurora og Geir og sånn om det endelige resultatet da? Vil du ta den, Benjamin? Jeg sitter og lurer på om jeg skal fortelle om første visningen vi hadde. Altså, ja. Altså, vi viste den jo på kino en gang i Bergen. Altså, rett etter han var ferdig, liksom. Siden NRK eier rettigheten i Norge, så har jo det vært en TV-versjon, så den har ikke vært vist på en måte rundt omkring i landet. Men vi hadde en visning på Bergen kino, som vi i forkant tenkte dette gledet vi oss veldig til og sånn. Endelig ferdig. Og alle i musikkbransjen hadde jo lyst til å se denne filmen som vi har gått rundt og diltet. Altså, ja. Og så når vi viste den, så var det en utrolig rar visning. Altså, i hvert fall nå i etterkant, når vi har hatt masse visninger der man har følt
på stemningen i rommet da. Men den visningen der, den var helt merkelig. Jeg vet ikke om folk var redd for å le, eller om de... Altså, jeg vet ikke hva som skjedde, men det var akkurat som at... Ja, med høye skuldre. Det kan godt være bare mitt eget, og det kan godt være at jeg satt og følte at jeg var stresset for å vise filmen for første gang. I don't know. Men det var i hvert fall den rareste visningen jeg har hatt. Det er kanskje noe med det du sier, at han var så fersk også. At det er liksom sånn der... Altså, man brant seg litt på tungen når man prøvde å smake på han. Heldigvis har vi fått bekreftet at det gjør han, og Aurora var veldig fornøyd med det siste, med sluttresultatet. Jeg tror managementet også var det. Men jeg tror kanskje at man viser en ny side av Aurora som det har vært litt sånn trygt å ha hun et sted, og så plutselig så ser man sider man ikke er vant til å se, og så er ikke det helt som man forventer, og så blir man litt sånn mens jeg føler jo det at filmen tar jo Aurora på alvor, mens hun kanskje kan oppleves litt spacet og utilgjengelig, så har vi gjort alt vi kan for å gjøre Aurora relaterbar, sant? Og vise hun som... Men det er jo fordi at det er det hun er i virkeligheten nå, da, på en måte. Altså at... Mens den talkshow-Aurora er kanskje det folk forventer, og at man blir litt satt ut når det ikke er det du får i denne filmen. Altså, jeg tror jo at veldig mange i Norge, og verden for så vidt, jeg er ikke sikker, men i hvert fall i Norge, at folk opplever henne som en litt sånn raring, og det er ikke alle som kan relatere til henne. Og der tror jeg at man kan bli veldig overrasket, da, fordi at hun har en side, eller hun har veldig mange sider, men hun har en side som hun ofte viser frem i for eksempel hvis du ser henne på Skavlan eller noe sånt, så framstår hun jo litt sånn som en raring. Altså det er ikke alle som kan relatere til hun. Og det synes jeg er veldig synd da, fordi at hun har utrolig mye mer å by på da. Men det er veldig ofte at hun blir framstilt sånn, og jeg vet ikke, hun gjør det sikkert like mye selv som... Det er litt som en tryllekunstner som distraherer fokuset ditt med å se her, men så gjør du trikset egentlig her nede, sant? Altså... Men det som er så kult med Aurora også, da, som vi har opplevd det med å ha vist filmen rundt omkring i verden på festivaler, og når den er lansert på VOD nå, er jo det at hun har jo en så vanvittig, og det fikk vi også inntrykk av når vi jobbet med filmen selvfølgelig, men at hun har ikke bare fans på en måte, hun har lojale, dedikerte fans som bare virkelig elsker henne. Og det er jo veldig kult. Det er fascinerende. Altså, hun har blitt et ikon for homofile i Brasil, for eksempel. Det er jo nydelig. Det er jo et eller annet med henne. Det husker jeg når jeg var rundt og... Eller åpenbart at det er et eller annet med henne. Men når jeg skulle presentere prosjektet rundt omkring, så er jo liksom en sånn... En alv, en norsk alv, med en eller annen X-faktor som folk bare blir fanget av. Ja. Virkelig. Hei, sorry, jeg er sen. Det var kommentarer fra Dekka som jeg hadde lyst til at vi skulle gå litt igjennom. Jeg har ikke fått noen kommentarer fra Dekka. Folk vil bare ha musikk. Jeg vil bare gi ut musikk. Det er smart i forhold til å bygge en artistkarriere at det kommer mye musikk ut, men det virkelig fungerer ikke. Ok. Da er det Gentle Earthquakes. Da står det, as a mix, again, I think this is all too mid-low mid. Nei. Det er akkurat det den skal være. Hva er det med Could be engelsk? brighter and tighter throughout. Nei. Den er ferdig. Den skal ikke ha mindre low mid. Alt er så... Altså, nei. Men hva sier du, Magnus? Du ser måten de henger i lag, sant? Ja, de to Fra henger. den til den til den til Så den. den må kanskje så mye brightere. Ja, Men litt det er går bare sånn- fint. Ja, Men for det det er så deilig. Drit i dette, men Det er nesten som det de mastering. vil ha. Du vet jo hva de vil ha. she is all yours. Det nærmer seg slutten på denne her Skype... det er ikke Skype. No! Det nærmer seg slutten på denne samtalen.
Vi skal prøve oss å se litt fremover på oss utover denne filmen. Er vi i gang med noen nye spennende prosjekter nå da? Det er vi jo. Har vi lov å snakke om det? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvor mye man skal gå inn i. Det er jo noe med prosjekter. Altså, de blir jo... Det skjer jo mye med de før folk får lov å se de da. Men det vi kan si er jo det at vi har samlet troppene litt igjen da. Etter et år, etter konkursen til Flimmer, så var vi da spredt litt ulike steder. Og nå har vi på en måte jobbet oss litt tilbake til hverandre. Det kan man si. Og det er veldig deilig for meg, som ikke fungerer uten deg. Så er det liksom litt sånn der... Det er litt sånn... Akkurat som jeg har blitt friskmeldt, på en måte. Men så selvfølgelig bare uker etter at vi samlet oss igjen, så skjer jo dette her utbruddet. Vi nærmer oss slutten og lurer litt på drømmeprosjekter. Benjamin, hva er ditt drømmeprosjekt? På bunn så har du hvilket selskap du jobber for, sant? Og over der igjen så har du hvilke prosjekter du jobber på. På førsteplass så er det hvilke mennesker du jobber sammen med. Sånn at det viktigste er nok å finne de prosjektene som berører en, som gjør noe med deg, og gjøre de sammen med folk man gleder seg over å gå på jobb sammen med. Hva er dine drømmeprosjekter der, Stian? Jeg synes det var veldig fint sagt av Benjamin da. Det var veldig fint. Og det stemmer jo veldig. Eller jeg kjenner meg veldig igjen i det. Men for meg så, det er jo... jeg har på en måte lyst til å videreutvikle det som jeg føler at vi... herregud. Jeg har lyst til å ha flere barn. Mitt drømmeprosjekt, eller mine drømmeprosjekter, er litt det samme som Benjamin sier. Det er med mennesker jeg er glad i, og om temaer og ting som jeg engasjeres i, eller ja. Jeg synes det er veldig vanskelig å jobbe med noe som jeg ikke føler noe for, da. Om det er en tematikk eller mennesker da, som jeg blir grepet av eller blir engasjert i, og har lyst til å gjøre det sammen med mennesker som jeg liker å bli grepet av og engasjert i. Jeg føler jo veldig det at jeg har lyst til å på en måte lage en ny film i, altså hvis man kan kalle det en sjanger, eller hva det nå er det vi har drevet med denne filmen her. Men jeg har på en måte lyst til å videreutvikle det formspråket, og det trenger ikke nødvendigvis å være Aurora, men det er liksom noe med det vi lærte på veien der. Det er noe med rytmen og tempoet. Jeg har jo lyst til å finne noe som på en måte kan være i den gaten, uten at det nødvendigvis handler om musikk eller kreative prosesser, men at det handler om kan være hva som helst egentlig, men at man videreutvikler det da. Men karakterdrevet da. Ja, selvfølgelig, det må handle om mennesker, ellers så er det på en måte... Det er ikke så interessant for meg i hvert fall da. Nei, det tror jeg er nøkkel for oss alle egentlig, det at vi ønsker å jobbe med prosjekter som er karakterdrevet. Det er noe med mennesker som vil veldig sterkt. Man blir investert i en persons vilje. Men jeg kjenner meg veldig igjen i det du sier, Benjamin, med at det trenger ikke å altså det kan være nesten hva som helst, for jeg pleier alltid å si at jeg kunne vært interessert i en sneglekspert på en måte. Det er veldig fascinerende å se altså et menneske som har en retning, altså som har lyst, og jeg skal dit, og da være med på den prosessen. Så ja, en nørd liksom. Nerder er bra. Nerder er veldig bra. Hvilke siste spørsmål for alle sammen? Har vi noen favorittfilmer, regissører, inspirasjonskilder? Altså, jeg er jo veldig, veldig stor fan av den svenske filmskaperen Ruben Östlund, som jeg snakker hull i hodet på dere, sånn på daglig basis med dere. Eller ikke daglig basis, men veldig ofte.
Så jeg veldig fascinert av filmen hans. Du jo veldig glad i svensk film sånn generelt, ikke det da? Jo da, det jeg. Svenske kvinner. Det handler om tematikken han arbeider med, da, med mannsroller og... Ja, det på en måte noe gøy med å liksom klore sånn på skorpen. Han veldig, veldig god på det. Å få deg til å føle litt sånn ubehag i magen. Da. Så det jeg veldig fascinert av. Og skulle ønske jeg hadde klart å finne en måte å gjøre det på innenfor dokumentarfilm, da. Men det jo... Benjamin, hva tenker du? Hver tredje film jeg ser min nye favorittfilm i noen timer. Men jeg husker det at jeg var skikkelig inne i en sånn Hitchcock-fase når vi satte i gang med En gang i Aurora. Han god da. Og særlig Rear Window hadde jeg en sånn følelse av at det liksom det er noe med det der og den der skikkeren i oss. Og det er jo det som er så spennende med dokumentarfilm, sant? At du får lov, jobben din å bare glo og prøve å gjøre opp hva er det der for noe? Hva betyr det når du gjør sånn, og når øynene dine går sånn? Så denne skikkeren, den er jo veldig, veldig levende da, i det å lage dokumentarfilm, og det er veldig gøy. Men fortalte jeg at jeg så Rear Window for første gang for 3 måneder siden når jeg var sykemeldt. Jeg satt da med gips på foten og så på den filmen. Og det var helt sånn uvirkelig. Jeg ble helt satt ut av den filmen. Jeg synes den er helt fantastisk. Ja, den er nydelig. Utrolig fascinerende film. Jeg synes den var vanvittig bra. Vi brukte jo en del av soundtracket der til temp-musikk når vi klippet Aurora. Og da skal jeg si, da begynte det å lukte crazy i rommet, altså. Da ble det... Så det tonet vi ned. Hvis det er noen som er interessert i hva jeg liker, så er det Mexican Fiesta, den beste chipsen. Det jeg liker... min favorittdokumentarfilmregissør heter Errol Morris. Han er litt sånn estetisk, dyptpløyende fyr som lager filmer som er ganske intelligente og samtidig liksom, menneskelige, interessante. Han er litt sånn interessert i veldig sånn snurrige situasjoner og karakterer som er spesielle. Og min favorittfilm er en film som heter Magnolia. 5-6 forskjellige historielinjer som alle leder opp til en spesiell natt hvor det skjer litt sinnssyke ting. På en måte så er det liksom en film som filmskaper som Paul Thomas Anderson sikkert, det skal alltid vil være hans mest ambisiøse film, fordi at han var ung og ja, bare helt vill. Og hadde en helt sånn, ja, så den er jo bare en sånn overflod av alt mulig rart. Men det er bare en fantastisk glede. En emosjonell... Altså det der når man merker at dette her er det så mye overskudd, her er det så mye vilje. Det bare blir en sann fryd å se resultatet av sånne ting. Og det er det jeg tror med En gang i Aurora. Hvis det er noen som liker den, så er det folk som liker glede. Det var en fin avslutning da, tenker jeg. Jeg tenker bare på det du sa i sted med at det var hans beste og mest ambisiøse film. La oss bare håpe at ikke vi havner der, at dette var det liksom. Det er hans mest ambisiøse film. Det er ikke hans beste film. Nei, ok. Og det er det som er litt sånn... Det kan hende at man blir... Altså han har jo gått i en retning der han kanskje bare er sånn mer renskåret, sånn som There Will Be Blood, sånn, som er en mer, hvis jeg sier, enklere å forklare plottet i den filmen. Men det er jo sånn, det er vel egentlig en bedre film. Men jeg har jo mye mer lyst til å se Magnolia om igjen. Ja. Det er jo litt spennende å tenke da, Stian, fordi at nå er jo... Jeg var 25-26 når vi begynte på Aurora-prosjektet. Og i år så blir jeg 30. Det er ganske drøyt. Vi skal i hvert fall holde på kjærligheten til hverandre og kjærligheten til dokumentarfilm. Og vi er veldig takknemlige for at
de av dere som ser denne samtalen. Det føles jo litt abstrakt når vi sitter her og snakker. Jeg har helt glemt at det er noen som skal se dette. Jeg tror ikke egentlig det er noen som kommer til å gidde å se det, men tusen takk, Amandus Festival. Dere gjør en fantastisk jobb, at dere har hevet dere rundt for å få til dette her online-festivalen. Kudos til dere. Det er dritbra. Absolutt. Ja, det er kult å reise til Lillehammer, men det får vi ta igjen og gjøre en annen gang. Takk for oss. Ha det. Ha det bra. Ha det.